lager ondt, og da har i Norge anskaffet Underberg, som da en skip som tar ut i små vassmuskler. Nå skal vi på en av Ernst Hemingsveis stamfubber her i Rovaniemi. Han uten å reflektere resten av verden, så hadde han en stamfub her i Rovaniemi. Nå skal vi inn her, skal vi da drikke en gete. Det for Ernst Hemingsveis. Det også et medisinsk spørsmål. Og, ja, malaria og mygg. Altså, hvis mygg i Nord-Finland og Sverige og Norge, lære av malaria, så skal i hvert fall ikke vi få det etter det her. Nei, ja. Ok, Jan-Erik, da vi på meksikansk restaurant i Rovaniemi. Heldigvis har vi tatt medisin mot løs mage. Hvordan din følelse for morgendagen? Morgendagen tror jeg blir greit, så lenge vi ikke får løs mage. Og det får vi ikke, for vi har tatt medisin. Ja. Ja. Men når det er sagt, så har vi også bestilt sterk mat. Det tror jeg tok lune av disse finske ekspedisene. De følte seg noe ubekvem med at vi var såpass rett på når vi holdt de sterke rettene. Så nå skal vi prøve. Her er en tortilla med en sterk dipp. Den skal vi da prøve først. Så får vi bare se hvordan det her. Ja, da har vi fått maten her i Rovaniemi, og vi får nå lide oss gjennom det. Jeg tror faktisk at det hakket over den her jævla pasta-greia vi fikk opp i tankevara. Makaroni med som var svidd. Ja, det var ikke bra i det hele tatt. Men det her ser veldig bra ut. Næringsmiddelkontrollen så langt peker i retning av at det godkjent. Under tvil. Ja. En liten kryssepremie til Trøndelag. Det setter vi stor pris på. Det var en ny hestekreft. Vi er særdeles glad for det. Og gutta i nord, bare kom neste år. Vi utfordrer. Kom på tur. Jeg vil gjerne sende hilsen til alle i Nord-B.
og Norto og takk for et helt fantastisk treff I Sarisjelka og I den forbindelse så må jeg få lov til å ta frem deltagerbeviset